Velkommen til selveste Rendalen. Nå vi tre stykker, Bjørge Sand, Kristin Rose Aas og meg, som skal gjøre ting vi aldri har gjort før. Som da automatisk blir noe vi ikke kan. Vi skal altså spinnfiske ørret i Storsjøen. Det jo ikke noe nytt. Det mange som får bra med fisk, faktisk. Så dette skal jo bli spennende da, for vår del, å se om vi klarer å få det til. Det er 2 minusgrader. Det er et lite nordlig drag. Det skal blåse 1-2 sekundmeter vind, så sånn sett så ser det ut til å bli en fantastisk dag. Og det skal være 13-14 varmegrader da, etter hvert. Så får vi se. Jeg skal filme hele dagen, tenkte jeg. Så får vi se da om vi klarer å få noe action på slik filmgreier, slik videokamera-greier opplegg. Veldig, det bra opplegg. Sante. Og så blir jeg ned litt. Der er en! Den fisken! Der er en! Oi, oi, oi! Se han hopper! Første kastningen! Ohoi! Fy faen! Dæven altså! Du blir inte land, eller? Nei! Shit! Dæven altså! Rosente! Første kastet? Første kastet! Med litt bly! Ikke rekker å gå opp ned i hele tatt omtrent. Ta kameraen og Bjørge tilfeller han hopper litt, så kan du ta litt bilder. Oi, oi, oi. En fin ørret da. Hæ? Hei fader altså! Shit! Det var ørreten sin det på en rosante. Litt ram bly! Første kastet, pang så det! Nå for ørreten i været flere ganger. Dæven altså! 2 kilo blankt det! Shit altså!